Jeg står og titter på min hund. Min hund er litt forundret. Vi står her i dyrehagen. Alle dyrene har de låst inn. Klokken er bare 5 på kvelden. Hva tykker du, Karl? De er borte nå, ser du. De får ikke være fri. De er i fengsel, forstår du. Det er fengsel, forstår du, Karl. Ja. Sitte inne i sine buer nå, stakker. Ha? På grunn av personalmangel. Det må være forferdelig. Det er ulagelig det her, for sånn kan vi ikke ha det. Vi skal gå og se, Karl. Der kan vi ikke ha med å steppe ut dyrene noen gang. Det er grunnen til. Vi skal ikke se på dyr, men vi må hjelpe dem. Min hund er mye vant til å snakke med dyrene. De blir låst inn. Må sitte i fengsel hele natten. I varmene. Det kan vi ikke være rettferdige. Bare for vi ikke har personalen. Vi kan se på ut, så la de gå løs da. Men det får de heller ikke lov til. Det er verre det fengsel her. For elstengsel og greier, ja. Det er reklam for, har vi ikke det. Elstengsel på grisen, små griser. Som er så farlige, som ikke gjør noen til. I solsengen skal de sperres inn klokken 5 på kvelden. Ha, bare tykker de. Det er Sverige. Forbudet land. Ja, for Sverige så er det skyld for det, altså. På grunn av det personmangel. Personalmangel, ha. Øde og forlatt. De blir sperret. Kom, Karl, vi må se. Kom. Det er meg inn i buren her. Min hund leter nemlig efter dyrene. Vi prater med dem. Det er stor skam. Her bor to små minigriser. Og ikke for å være ute bare for det. Pers, kunne ikke alle døde stoppe da? Nei. Det kan vi ikke. Skal jeg låse inn da, for Guds skyld? Hørte noe så jævlig. Nei, det her kan vi ikke ha. Tørre binger, ikke gressbit, ingenting, noen plass. Det er verre enn Sahara. Det er en ghetto det her. Se på denne galskapen. Hønsegård. Ha? Hva faen ikke en grønn til med? Spennende høns nå, vet du. Små skyldige høns her. Her bor Hedemor høns. Hedemor kjenner meg, ja. Inni der, ja. Som er vant til å gå fri. Hva faen gjør det med de? Hvem skal jeg kunne stjele de da? Personalmangel. Nå får de faen meg skjerpa. De får ikke lov til å ha dyrene. Du kan skjøte av dyrene. Der kan vi ikke ha, altså. Her skal det være kardiner normalt. Ta, sperr inne, du. Det har du sett så jævlig. Nå blir jeg forvannet. Her skal fårene være. Få. Jeg er fratt på landet, sier jeg. Alle sperr inne, og dyr noe for det. Nei, vi kan ikke ha sånn fårelys da, her. Det skal være forbud med sånne ting. Det her må forbys, altså. Det er ikke noe turister. For turisten ser det her, så får de sjokk. Se her. Her bor kaninene. Marlin, Frida og Pulver. Ja, her skal de bo, altså. Ja. Inni her. I steikende varme. Stepp ut i morgenen på grunn av personalmangel. Har du hørt så vansinnig? Og hvem bor her da? Her bor Vandella foran. Cornelius. Cornelius kløver og smørblommer. Tenk her bor den. Se hvor stor og fin det er. Ja. Her bor han, slags. Han får ingen se nå. Ja. Vi sperrer inne. Fengsel. Hva vondt har de gjort egentlig? Det her må vi se. Se på grisene vi kaller. Det her kan ikke være sant. Det sier oss i Sverige i 2014. Ja, det virker. Nei, det burde vi skjemme oss for litt, ja. Det er jo laglig bare å si dette. Vi er jo, det er straffbart her. Det er på kommunen ta tag i det, med en gang. Her kan vi faen ikke ha. Da må dyrinspektøren komme og kolla. Lov til å spenne et dyr og sånn. Det er stor skam, vet du. Du kan bare i det minste gå løs herfor. Det her kan vi ikke ha, som sagt. Det skal vises opp til dyr, til folk, men det skal være som en liten. Vi skal vise oss hvordan dyrene lever seg. Nå ser du selv hvordan dyrene lever. Ja, se på de to stakkegrisene. Det er sånn de lever, altså. Så kan du så gitt dem opp til jul også, kanskje, da. Minigrisene. Ja, hva heter de da? Her bor Lizzie og Bahe. Men dette avslutter sammen som her, Lizzie og Bahe. Ja, takk. Jeg heter det sjokkert. Totalt sjokkerne. Det her var altså mer det jeg trodde. Her kan vi ikke ha. Klart, Pettersson. Her må du kjerpe deg. Gjør noe ting, du da. Noen må gjøre noe. Sånn kan vi ta det, tenker jeg.